Ja, da var det omgjøring av volum i det metriske systemet. I det metriske systemet så har vi meter i andre, meter i tredje. Vi har desimeter i tredje. Vi har for så vidt også kilometer i tredje stykket oppe her, men med her, kilometer i tredje, centimeter i tredje og millimeter i tredje. Og når vi gjør om i det metriske systemet på volum, så må vi tenke på at det vi jobber med er terninger, eller kuber som man også kaller det for. Så det vi holder på med er kubikk. Hvis vi ser på den omgjøringen fra mellom kilometer og meter her, så er det sånn at en kilometer er jo 1000 meter. Vi har da en kilometer også innover her. Det her er en kubikkkilometer, altså en kilometer i hver retning. Lengde, bredde og høyde. Og på hver av de her så vil det også være 1000 meter. Ikke 100 meter, men 1000 meter. Så en kilometer i tredje, altså en kubikkkilometer, det er lik 1000 ganger 1000 ganger 1000 meter i tredje. Hvis vi teller nuller her, så får vi 9 nuller. Så en kubikkkilometer inneholder 1 milliard, så det er et tall med 9 nuller. 1 milliard kubikkmeter. Så det er jo den mest ekstreme her da. Men når vi gjør om for eksempel fra mellom meter i andre og meter i tredje og desimeter i tredje, så blir jo tallene en god del mindre. At hvis vi har en meter her og en meter der, så tilsvarer jo hver av de 10 desimeter. Så en kubikkmeter, den er jo da 10 ganger 10 ganger 10 kubikkdesimeter. Hvis vi teller nuller her, så får vi 1000. 1000 desimeter i tredje. Så hvis vi ser på tretallet her, så forteller det noe om hvor mange plasser komma er flyttet, og hvor mange nuller vi føyer til hver gang vi flytter oss en plass i systemet. Og så må vi ikke glemme det her med kilo, hekto, selv om det ikke brukes så mye i det her systemet. Deka, ingenting, desimeter, centimeter og millimeter. Så hver gang vi flytter oss en plass her, så er det snakk om 3 kommaplasser, eller 3 nuller. 3 nuller der, blir også ned til, i dette tilfellet meter, men det kunne også vært kilo. Men når det kubikk vi snakker om, så er det noe veldig spesielt. Derfor strøker jeg det ut. Sant? For hver gang vi flytter oss, så flytter vi oss. Så skal vi føye til 3 nuller, eller flytte komma i 3 plasser. Så når vi gikk fra kilometer til meter, så ser vi at vi flytter oss 3 plasser.
og hver plass tilsvarer 3 decimaler. Så vi flytter oss 3 plasser her. Da får vi 3 ganger 3 som er lik 9. Vi fikk altså 1 milliard, et tall med 9 nuller bak. Hvis vi flytter oss andre veien, så har det vært å flytte komma mot venstre 9 ganger. Så vi kan kombinere det her systemet med det at vi vet at det er 3 kommaplasser for hver gang vi rører på oss her. Det vi skal gjøre da, det står i oppgaven her. Det er oppgave 5. Da kan vi starte på A. 58 centimeter i tredje. Skal gjøres om til millimeter i tredje. Og da er det jo 3 plasser komma jeg skal flytte. Centimeter er akkurat 1 verdi større enn millimeter. Så vi får 1 ganger 3 plasser komma jeg skal flytte. Så det skal flyttes den veien mot høyre fordi centimeter er større enn millimeter. Så vi får 58. Og så får vi 1000. På B 3,89 decimeter i tredje skal gjøres om til centimeter i tredje. Her er det akkurat det samme. Vi flytter oss en plass. På hver plass skal man flytte komma i 3 plasser. Decimeter er større enn centimeter, så vi flytter komma mot høyre. Da får vi 3,89,0. C 17 meter i tredje skal gjøres om til centimeter i tredje. Når vi flytter oss fra meter til centimeter, så flytter vi en 2 ganger. Så her skal komma flyttes 2 ganger 3 plasser. 2 ganger 3 er lik 6. Vi har jo 17, og meter er større enn centimeter. Komma skal flyttes mot høyre, eller vi skal føye til nuller til høyre. Og antall nuller vi skal føye til det her tallet, 17, det er 6. Så vi får 17 millioner kubikkcentimeter. Det. Oppgave D står det 1,84. Decimeter i tredje er lik. Da skal vi til millimeter i tredje. Hvis vi ser igjen på det her systemet, så starter vi på decimeter. Så skal vi ned 2 plasser. 2 ganger 3. Plasser skal komma flyttes. Millimeter er mindre enn decimeter, så komma skal flyttes mot høyre igjen. Først flytter vi 2 ganger. 2 ganger 3 er 6. Først flytter 2 ganger, og da har vi enda 4 ganger igjen å flytte. Det vil si 4 nuller bak 184. Hvis du prøver å finne ut hva det her er, så er det 1,84 millioner kubikkmillimeter. E. Der har vi 0,011 kilometer i tredje som skal til decimeter i tredje. Og da flytter vi oss 1, 2, 3, 4 ganger. 4 ganger 3. Komma skal flyttes 12 ganger. Kilometer er større enn decimeter, så komma skal flyttes mot høyre nok en gang. For å få komma bak 11 her, så flytter vi først 3 ganger. Og da har vi enda 9 ganger igjen å flytte, så vi får 11 milliarder her. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 11 milliarder kubikkdesimeter. F. Der står det 92,4 meter i tredje. Lik, og skal gjøres om til millimeter i tredje.
starter på meter i tredje. Da skal vi flytte oss 1, 2, 3 plasser. 3 ganger 3. Det er lik 9. Komma skal flyttes 9 ganger. Eller vi skal legge til nulla, så vi har flyttet oss 9 ganger. Først flytter vi oss 1 gang, da havner vi bak 4-tallet. Og da har vi enda 8 nuller igjen å plassere. 9, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hvis vi da går bakfra her, så tar 3 og 3 nuller, så ser vi at det her er litt over 92 milliarder kubikkmillimeter. G. Den siste. Her skal vi gå andre veien. 4800 centimeter i tredje. Skal gjøre som til meter i tredje. Og da flytter vi oss 1, 2 gang. 2 ganger 3 lik 6. Men til det mindre enn meter, så skal vi flytte oss mot venstre denne gangen. Først flytter vi oss 4 ganger. 1, 2, 3, 4. Da havner vi foran 4-tallet. Men da har vi enda 2 nuller å plassere. Så vi får svaret 0,0048 kubikkmeter på det. Som du ser, så er det jo fryktelig mye flytting å komme når vi jobber i det metriske systemet for volum. Vi skal ikke flytte oss veldig mange plasser før det blir fryktelig mange nuller, fordi hver gang så er det 3 nuller eller 3 kommaplasser det snakker om. Ok, det var omgjøring av volum i det metriske systemet. Du får se litt på det her. Metoden var jo å gå ut fra den terningen her, og så huske det her systemet for kilo, hekto, deka, ingenting, desimeter, centimeter og millimeter. Jeg håper du fikk det til. Takk for oppmerksomheten.